Den boka som jeg elsker mest på denne jord, og jeg aldri får nok av, er American Psycho av Bret Easton Ellis. Boka handler jo om Patrick Bateman, som jobber i Wall Street, som bare går rundt på dyre middager og er ute etter å vise seg fram, mens han egentlig ikke er så veldig god på jobben sin. Samtidig så begynner han da å fantasere om å drepe kvinner, uteliggere. Han er rett og slett gæren. Psycho. Jeg er veldig glad i den scenen hvor Patrick Bateman og kollegaene sammenligner visittkort ned på liksom teksturnivå, og at man nesten revurderer sin egen liv fordi man ikke har fint nok visittkort. Boka har inspirert meg veldig mye når jeg selv har skrevet. Det å lese er jo en helt egen ting. Den følelsen det gir når du blar om til siste side, og du leser den siste setningen, og den gåshuden du får da, den får du ingen andre steder.